Hverdagslivet under 2. verdenskrig. I denne prestasjonen skal vi snakke om hverdagslivet under 2. verdenskrig. Vi har valgt å fordype oss i rasjonering, hva som ble rasjonert, og hva man spiste under krigen. I tillegg skal vi snakke litt om illegal presse og sensur, hvor tyskerne bodde, massearrestasjon i Rakkestad 1945, og Norge etter krigen. I 1940 ble Norge okkupert inntalende. Norge var et av Europas fattigste land, og vi hadde lite mat, men vi hadde nok. Når tyskerne kom, manglet de fett og ville bytte termetikk med ferskvarer. Dette førte at butikkene ble fort tomme for varer, og det ble vanskelig å få tak i mer, fordi all import stoppet når tyskerne kom. Og for å unngå matmangel ble rasjoneringskort innført. Bildet er fra tyskernes invadering av Norge. Rasjoneringskort var kort på matvarer og nødvendige dagligdagse ting man trengte. De ble levert ut av forsyningsnemnda til innbyggerne i kommunen en gang i måneden. Butikkeieren fikk beskjed om hvor mye mat som måtte bestilles etter antall rasjoneringskort som var blitt delt ut. Maten kostet fortsatt penger. Kortene skulle bare fordele maten likt utover kundene. På bildet ser dere et rasjoneringskort fra Oslo kommune. Under krigen var eksklusive varer som sukker og smør nesten umulig å få tak i og ble erstattet med andre ting. I stedet for å steke kjøttet i smør, stekte man det i tran. Mange hadde også en villagris i hagen, som man ville fete opp så mye som mulig for å få mest mulig fett. Tillatelse på villagrisen var egentlig påbudt, men mange og kjøpte dem og solgte dem på det sorte markedet. Man plukket også mye bær, særlig tyttebær. Det var fordi tyttebær holdt seg lenge uten sukker, som var mangelvare under krigen. Bærplukkingen skjedde fra 1. september og utover. I tillegg spiste man mye poteter og grønnsaker. Her på bildet ser du en villagris i en bakgård. Barn og unge under krigen hadde bedre helse enn barn og unge etter krigen. Mye av grunnen til dette var fordi at de spiste mye grovt og mørkt brød under krigen og hadde lite tilgang på sukker og fett. I tillegg fikk man også mye daglig mosjon. Under krigen fantes det nesten ikke biler i Norge, så for å komme seg et sted måtte man gå eller sykle. På bildet ser du ei dame på sykkeltur. For at ingen skulle vite hva som skjedde i Europa, samlet tyskerne inn alle radioapparater. Dette var blant annet for å unngå opprør. Noen hadde to radioer, men leverte bare én. De hørte på radiosendingene og noterte det som ble sagt. Deretter laget de illegale aviser, som var ulovlige fordi de ikke var sensurert av tyskerne. Alle lovlige aviser ble sensurert slik at tyskerne hadde kontroll over hva som ble trykket. Dette er en sensurert avis fra krigen. Under krigen var det ca. 350 000 tyskere i Norge. De tyske offiserene okkuperte villaer og de fineste husene, mens de tyske soldatene bodde i brakker som var snekret av norske snekkere. En norsk snekker tjente 10 ganger så mye ved å jobbe for en tysker enn en nordmann. Tyskerne hadde mye penger fordi de trykket opp nye norske kroner. Dette førte til at snekkerne tjente mye. Det var blant annet en brakke ved Knatterud i Rakkestad. På bildet ser du tyske brakker fra Hovedøya i Oslo. En vårdag i 1945 kom tyskere og nazister til Rakkestad og arresterte mange menn. Deretter ble de fraktet til Fredrikstad, hvor de ble satt i fengsel. Etter 11 døgn ble de sluppet fri, helt uskadde. På bildet ser dere veien fra Rakkestad til Fredrikstad. 2. verdenskrig kostet Norge mye. Under krigen døde om lag 10 000 nordmenn, og i tillegg kostet erstatningene for skadene som ble påført under krigen mange millioner kroner. De norske kronene ble også verdt veldig lite, siden tyskerne trykket så mye penger. Etter krigen ble alt som hadde med nazister og tyskere sett på som noe negativt. På bildet ser du en nyhetsartikkel fra 1945. I denne prestasjonen har vi snakket om hvordan befolkningen i Norge hadde det under krigen. I likhet med resten av Norge hadde Rakkestad også lite mat og derfor rasjonering. De fikk ikke ha radioapparater eller illegal presse. Tyskerne bodde i brakker, og pengesystemet ble svekket etter krigen. Denne oppgaven gikk ut på å skrive om hverdagslivet i lokalsamfunnet, men det er ganske likt i hele Norge. Kilder. Flere kilder. Takk til våre veiledere Ragnar Grimsrud og Kjell Ringstad.